Disney Channel presenterer Hvem sa det? Joe og Cameron, jeg leser opp replikker fra Descendants 2, og dere svarer hvem som sa det. Klare? Klare. La oss sette i gang. Det er røttene våre, og vi gjorde alle det vi måtte gjøre for å overleve. Ivy? Det er røttene våre, og vi gjorde alle det vi måtte gjøre for å overleve. Jeg er best. Jeg slo deg. Er det bare meg, eller er det skikkelig usmakelig? Carlos? Jay. Er det bare meg, eller er det skikkelig usmakelig? Det var meg. Jeg har deg. Det er kanskje litt unødvendig, men det er jo så gøy! Oma. Det er kanskje litt unødvendig, men det er jo så gøy. Hvorfor vinner du? Neste replikk! Du kan ta jenta vekk fra øya, men ikke øya vekk fra jenta. Ivy, du kan ta jenta vekk fra øya, men ikke øya vekk fra jenta. Jeg sa Ivy! Hallo, dere husker vel det? Hun kalte henne Reka. Ja, Gil! Dere lot meg ikke snakke ferdig, jo. Hallo, dere husker vel det? Hun kalte henne Reka, og navnet satt som klistra. Ok, kom tilbake nå. Jeg er tilbake nå, ass. Ser jeg tjukk ut i denne vesten her? Kompis! Ser jeg tjukk ut i denne vesten her? Det der burde du ha fått til! Ja, det var den eneste jeg skulle ha fått til. Ok, sammen er det greit. Og det var hele quizzen! Doe og Cameron, dere fikk 5 av 6 riktig! Så irriterende! Ikke ta det så tungt, dere fikk jo bare én feil! Takk for at dere var med på Hvem sa det? Se Descendants 2 på Disney Channel!